Det jeg synes er irriterende, det er jo at det er så mange som jobber i olja som godt kunne tenkt seg å jobbe et annet sted, men som egentlig ikke har den muligheten da. Jeg jobber med programvareutvikling i forbindelse med å utvikle nye grønne batteridrevne båter. Teknologien utvikler seg utrolig fort, og vi har egentlig ingen grenser da, på hva vi kan lage. Og det gleder jeg meg til å se litt hva vi får til da. Det som skremmer meg litt da, er at vi faktisk begynner å se effekten av at klimaet endrer seg. Og det var en oppvåkning for meg å se at det er ekte. For det tok ganske lang tid før jeg egentlig skjønte det. Nå begynner vi å komme dit at jeg tror vi faktisk må gjøre noe da. Eller jeg vet vi må gjøre noe. Hvorfor MDG? Det er det eneste partiet da, som tar den saken seriøst. Det er andre partier som snakker om det, men jeg har inntrykk av at de kommer til å ofre den saken for sine andre saker da, hvis valget kommer da.